den understreker mitt poäng. Fordi den forteller om et kongepar som strekker seg mot sitt folk. Utallige historier har jeg hørt om mennesker. De var så interesserte, og kongen var så morsom. Balans. Derfor er det dobbelt fantastisk at kongen og dronningen er så dritgode til å være konge. Men den understreker mitt poeng. Fordi den forteller om et kongepar som strekker seg mot sitt folk. Utallige historier har jeg hørt om mennesker.